Velkommen til en Spania-blogg hvor jeg skal prøve å oppsummere det som har skjedd de siste dagene. Etter mye tull med bilen, fikk sikkert seg en leiebil og kom her på fredag ettermiddag. Og det lå jo an til å kunne bli en riktig, riktig hyggelig weekend. Sikkert kommer jeg egentlig ikke på ferie i normal forstand da. Det er mye som skal gjøres. Han tenkte å begynne på det på mandag. Men det er ikke alltid tingene går etter planen. Ja, det har vi ventet på så lenge. Det gjorde ikke det denne gangen i alle fall. Snakke om uflaks på turen. Jeg tror vi stopper videoopptaket nå, for nå skulle det bli litt mer privat. Det var jo bare skikkelig kjekt å se Sigurd igjen. Men jeg drakk et par øl, så skulle vi gå ut og spise på en bar. Og plutselig så måtte vi ringe etter ambulanse. Damen på alarmsentralen sa at de hadde notert seg mitt telefonnummer og ville ringe tilbake hvis det var noe negativt å berette. Og vi ventet, men vi forstod jo at det sannsynligvis kom til å gå bra dette. Og neste morgen da fikk vi telefon. Sigurd er på vei ut av sykehuset. Og her ser dere han. Vi plukket han opp på veien. Han gadd ikke vente på oss. Han begynte å gå ifra sykehuset og var kommet flere hundre meter av gårde. Så denne gangen gikk det riktig bra. Det hele heldigvis. Etter en liten frokost så prøvde vi å surfe litt på nettet. Sigurd var ikke på noen måte fornøyd med musen min. Og det må jeg si at ikke jeg heller er, men jeg pleier å bruke padden på PC-en. Det likte ikke Sigurd, så nå dro vi av gårde for å finne oss en ny mus. Kinesere før koronaen slo til.
Og japanere før kineserne. Og japanere òg, ja. Ja, må ikke glemme japanerne. Ja, men de har gått over til å bli kinesere. Ja, veldig mye kinesere. Men det er altså de som har disse fantastiske flaggene her mot motorveien for å reklamere for seg selv. Jeg lurer på hvor mange ekstra kunder de får på grunn av de flotte flaggene. Jeg skal nå egentlig bare kjøre opp til Carrefour for å få mus. Så får vi høre noe musikk på veien. Dance.
gangen er helt andre enden, så parkerer du så langt vekk du kan. Ja, vi prøver det. Men før så kunne du gå inn i denne enorme tanken. Så jeg lagt en ny butikk der. Nå skal vi få mus. Solen den går ned over gaden. Stemmerne får tusind mørke lyd. Vi spiller bold mod facaden. Og så med et, der ryger min død. Og flår et år, ja. Og cellesten. De siger, hvad skal du have, min dreng? Jeg siger det bedste til mig og mine venner. Ja, ja, ja. Og da har vi fått mus. Mus og tastatur og. Men det er musen som er det viktige. Og den som har skapt litt trøbbel i det siste. Og Sigurd har fått seg melk. Da kan det bli bedre da. Da kan vi gå hjem og i det minste drikke en pils og kanskje gjøre noe enda kjekkere. Uten at dere har noen ting med det å gjøre. Det er litt musikk på veien. Trafikk og musikk. Jeg ser det bedste til meg.
Ja, det var i går det. Da var vi ute og kjøpte mus, for sikkert var som sagt ikke fornøyde med min mus. Og jeg har jo alltid lyst til å ha det beste. Ja, både for meg for så vidt, men jeg pleier å bruke padden på PC-en, jeg. Det liker ikke Sigurd, så han likte ikke musen min, så han var ute ferdig hos en ny mus. Han har jo det beste til vennene våre. Ja, bilen til Sigurd, den står jo fremdeles i Frankrike, den. Det er jo et litt problem. Jeg vet ikke helt hva vi skal gjøre med det. Vi kan jo høre litt mer på Kim Larsen. Her synger han, hva gjør vi med det? Hva gjør vi nå? Hva gjør vi nå, lille du? Ja, takk, takk, takk. Det var noe voldsomt applaus. Det var vel først og fremst for Kim Larsen, det tenker jeg. Og ikke for min filming og sikkert sine kjøregenskaper. Ja, det skal jo alltid være noe. Nå er bilen til Sigurd, den skal visst nok være klar til å kunne kjøre sørover. Det betyr at han må hente den, og han har frist til mandag ettermiddag, så han er allerede på vei oppover. Ja.
Okay. Ja, en god tur, Sigurd. Ja, det drar Sigurd. Det ble langt ifra den avslappende helgen før han skulle gå i gang og begynne å jobbe med bilen sin, som meningen var. Nei, han skulle begynne å jobbe med bilen sin, ikke min, men sin bil, ifra i morgen av. Men nå har han altså blitt nødt for å dra og hente den. Det har et eller annet med forsikring og dekking av leiebil og det hele, uten at jeg helt forstod det. Men det at han ble et døgn forsinket på grunn av sykehusopphold, det, de skulle gi en beskjed i morgen. Men fristen er jo i morgen, så Sigurd har allerede, ja, dere ser jo her, her skal han jo til oss å kjøre. Og som han sa, han kommer snart igjen. Det gjorde at jeg fikk lyst til å avslutte det hele med Hans Petter Hansen, jeg. Så vi skal se han ifra Breivei scene, ifra innsamlingsstasjonen til Varmestuens Venner. Så får dere ha en koronafri dag, og så gleder vi oss til å se Sigurd igjen. Det skal bli kjekt det. Hans Petter Hansen, mine damer og herrer.
Art, you're pretty much lost. Thank you.
Vaccine, I'm begging of you, please don't hesitate. Vaccine, 'cause once you're dead, then that's a bit too late.